I denne filmen skal vi se nærmere på et inhomogent elektrisk felt. Men før vi gjør det, så vil jeg bare minne om hva vi tidligere har sagt om et homogent elektrisk felt. Da vi har hatt en situasjon med en positiv metallplate her, og en negativ metallplate, og så har vi da en elektrisk feltstyrke E som peker nedover, fordi feltet går fra pluss mot minus. Og vi ser her at alle piler peker i samme retning, og det er like stor avstand mellom de, og derav et homogent felt. Og denne formelen E lik F over Q, det er jo definisjonen av elektrisk feltstyrke, og den gjelder generelt. Men i forbindelse med det homogene elektriske feltet, så utledet vi også E lik U over D. Og det gjelder kun når vi har et sånt homogent elektrisk felt. Men nå er det jo snakk om et inhomogent, og da tenker vi oss at rundt ladde kuler, så vil det oppstå elektriske felt. Og nå skal vi utlede et uttrykk for den elektriske feltstyrken rundt en slik ladd kule. Og la oss kanskje begynne da først med retningen til feltet. Hvis vi tenker oss at vi har en positiv ladd kule, stor Q, og så plasserer vi da i nærheten av den en liten positiv prøveladning. Og da har vi igjen dette konseptet med at denne her lille positive prøveladningen, den skal være så ubetydelig at han ikke påvirker systemet han skal analysere. Men saken er den da at hvis vi plasserer han i en viss avstand, så vil det virke elektriske krefter mellom den lille positive prøveladningen og den store Q-en. Og siden begge har her positiv ladning, så vil kraften være av en slik art at han frastøter, altså at den positive prøveladningen sendes utover. Og med tanke på at E og F er knyttet sammen, jeg har ikke tegnet vektorpiler på de her nå, men de er jo vektorer begge to, siden kraften virker utover, så sier vi da at rundt en positiv ladd kule, så vil den elektriske feltstyrken være rettet utover. Så vi tegner sånne piler ut fra kulesentrumet. Og siden pilene går i forskjellig retning, så vil vi ha et inhomogent felt, og så er det jo også sånn at jo lenger unna vi er, jo mindre blir kraften. For det som er utgangspunktet for det hele, det er jo rett og slett denne Coulombs lov, som sier at den elektriske kraften, den er lik denne konstanten K, ganger i dette tilfellet den store Q-en, ganger den lille Q-en, delt på R i A-en. Og når la meg ta og flytte den litt, sånn så vi kan se hva vi gjør. Så poenget her er bare at jo lenger unna vi er, jo større blir den R-en, og da blir kraften mindre. Og da ser vi her at her ute, så vil kraften som virker på en positiv prøveladning være mindre enn her nede, og det gjenspeiles også ved at avstanden mellom pilene her ute er større enn avstanden mellom pilene her nede. Det blir den samme type betraktninger vi gjorde i forhold til et inhomogent gravitasjonsfelt. Og vi tenkte også at jorden var her, og så studerte vi gravitasjonsfeltet som ligger rundt jorden. Her borte så har vi en negativ kule. Og da ser vi at pilene går innover. Så var det jo da å utlede det elektriske feltet. Og da ser vi her at hvis dette er kraften, så er jo saken da at det elektriske feltstyrken, den er jo gitt som F over Q. Så da kan jo vi egentlig bare sitte inn dette uttrykket. Og så deler vi på Q. Så dermed får vi på Q over R i A-en. Men så gjør man en liten detalj i tillegg til det, fordi at når vi skal drive oss og regne på elektrisk feltstyrke rundt en ladd kule, så er man ute etter tallverdien. Så derfor så vil dere se at i formelen som oppgis i boken, så sitter man på absoluttverdig tegn. Alt dette om kulen er positiv eller negativ. Sånn at man kommer ut med en positiv tallverdi, og så må man analysere da, og finne ut, er det snakk om en positiv Q
kule, så går den elektriske feltstyrken utover, eller så peker den utover. Og hvis det er en negativ ladd kule, så peker feltstyrken innover. Så det var den.